Hei sann. Ja, endelig er tida kommet til meg å få lov å være med på julekalender. Og det er jo mange historier man kunne fortalt opp gjennom livet som har skjedd. Både morsomme og kanskje litt mindre morsomme. Men jeg har tenkt å fortelle litt grann om da Ivnigården ble startet. Det første samiske rockebandet i hele verden, eller hele Sápmi kan vi vel heller si. Jeg heter Nils Martin Kristensen og er 60 år gammel, og ellers ganske normal, tror jeg. Det var sånn, Ivnigården har jo holdt på siden 1977, og vi er for så vidt i livet enda. Nå spiller vi ikke så ofte, men ved et par-tre anledninger i året så bruker vi å komme sammen og spille på konsert eller evenement av forskjellige slag. Vi ble jo etter hvert ganske populær, spilte inn musikk både i NRK flere ganger, på TV, og på plate. Ok, vi må tilbake til september 1977, eller egentlig litt før. Fordi rundt påsketider det året i 77, så hadde jeg fått trommesett av mor. Jeg hadde mast, og til slutt så fikk jeg et lite sånn begynnersett for unger, som ble kjøpt på musikkhandelen i Alta. Og jeg synes jo det var så kult, og jeg ante jo ikke noe om det her. Jeg var 12 år gammel, men jeg hadde bestandig, siden jeg var mye mindre enn det, så hadde jeg suttet og trommet med bestikket på bordet når vi skulle spise middag. Etter hvert så hadde jeg klart å få pappa til å spikke trommestikker til meg, så jeg kunne ta mamma sine gamle kakebokser av forskjellig størrelse. Den var jo sånn her, og så var det noen som var sånn, og enda litt større, med lokk. Og så slo jeg rundt på dem. Og så lånte jeg kasserollokkene enda, fra skapet i kjøkkenet. Så det ble jo ordentlig heftig der. Men i alle fall, den der påskatida der, på vinteren, så fikk jeg trommesett, og begynte å satt og spilte på loftet hjemme, i andre etasjen. Og det var jo et svare bråk, og jeg skjønner ikke at mine foreldre overlevde det der i det hele tatt. Men de, så vidt jeg kan huske, de klaget aldri, faktisk. Og det synes jo jeg var, det i ettertid så. Den gangen synes jeg det var helt naturlig at de ikke sa noe, men nå synes jeg det var imponerende. Og jeg vet jo, alle de naboungene i Øverbygda, de hørte jo alt hva jeg holdt på med, og det har jeg fått kommentarer på hele livet siden, at de satt og hørte på det bråket mitt. Ok, så ble det da høst 77. Skolen begynte, og sånn cirka midten av september, så kommer en lærer bort til meg i korridoren på ungdomsskolen, gamle ungdomsskolen. Og han heter Sverre Gjelleseth. Og han var begynt som lærer i Kautokeino et år før omtrent. Han hadde ikke oss i noen fag, altså mitt klassetrinn. Men han hadde flere av de som var 1 år og 2 år og 3 år eldre enn meg. Og han kom til meg, og han snakker jo sørlandsdialekt, ikke sant, fra Flekkefjord. Og så sier han, «Hei, Nils Martin, jeg har hørt at du har trommesett.» Og da kommer den der historien som er mange store av de største rockebandene gjennom historien, at folk ble med i rockeband fordi at de hadde et instrument hjemme. Og på den tida så var det jo ikke så vanlig at da kunne man ikke gå ut og kjøpe seg. Altså ingen hadde penger til å gå bare og kjøpe seg en gitar hvis man var veldig talentfull, men det var ofte motsatt, at hvis du tilfeldigvis hadde et instrument hjemme, så kunne du bli med i rockeband. Og det var vel det som skjedde her. Og det Sverre sa, det var det at noen hadde spurt han om ikke vi kunne samles og spille
Og i det her tilfellet så var det Inger Marie Gaup Eira, som 2 år eldre enn meg, som spilte trompet i korpset. Hun hadde spurt han, for han hadde nok dem i musikk. Hadde spurt han om ikke vi kunne samle sammen noen til å spille litt som på fritida. Og det var derfor Sverre kom til meg og spurte, ja, må ikke jeg ha et trommesett? Ja, jeg svarte, jeg har et trommesett. Ja, men jeg har lyst til å samles litt, sier han. Og det var jo sånn åpenbaring fra himmelen egentlig for meg. Jeg var akkurat fylt 13 år. Og jeg tenkte, det er noen som vil ha meg med i band. Oi, yes, ikke sant? Og det var jo helt utrolig. Tidligere så hadde vi hatt sånne, hva skal jeg si, mer eller mindre vellykket forsøk på band i Kautokeino. Og det var jo, jeg husker ikke hva de heter, men det var jo noen som for eksempel spilte der i Lauri sin, i Loven der. Det var jo brødrene Geskedal og Arvid og Egil og sånn, og Anders Solheim, han var med der og spilte bass, og det var jo også bare guttunger, de var noen år eldre enn meg, men likevel, da de begynte, så var jo de ikke større, stort større i hvert fall. Og så det var liksom, det var veldig lite av denne typen ting. Det hadde vært noe enda tidligere også, men det er så lenge siden, det var omtrent, ja, det er veldig, veldig lenge siden. I alle fall. Så samles vi på musikkrommet på skolen. Og jeg kan ikke huske hvem som var med første gangen, eller de aller første gangene. Men jeg husker det at etter en stund, så var for eksempel Per Ailo, Jonsson av Per Ailo, han var med. For han hadde gitar. Det var også litt det samme, han hadde gitar. Og derfor så ble han med. Og så husker jeg, nå får folk tilgi meg hvis jeg husker kronologien litt feil, men etter hvert så kom Egil Geskedal med, og så kom Anders Solheim også med, og så kom Heika Hetta med, og vi spilte. Men så var jo dem bare med ikke så lenge, de der 3 sistnevnte, fordi at de skulle jo starte ordentlig band, fant de ut etter hvert. Så de var ikke så lenge med. Og så holdt vi på det. Da var ikke Ingar Antaulo, han var ikke med da. Og vi spilte liksom coverlåter, eller prøvde i hvert fall å spille coverlåter. Beatles, jeg husker for eksempel at vi spilte en som heter When I'm 64. Og så spilte vi litt ABBA-låter, prøvde i alle fall. Og så litt Elvis, sånn de første rockelåtene til Elvis. All Shook Up, for eksempel, og så videre. Og det som alltid har vært veldig fint med Sverre, han gir ikke opp. Han ser ikke, og om det skulle skje noe, for eksempel at folk slutter og vil gjøre noe annet, så ser ikke han det negative i det. Han sier vi må bare finne noen andre, eller finne på noe nytt, ja. Så det er en veldig fin egenskap med Sverre. Og så ble det nå senhøstes, og jeg vil tro at det her var sånn litt før jul. Det var sne ute, mener jeg, og den som husker musikkrommet på gamle ungdomsskolen, de husker at det var jo store vinduer, så i enden av hvert vindu så var det en sånn her rute du kunne åpne, ikke sant? Og så var det veldig lavt ned til bakken på utsida. Og en dag så kom en guttunge kravlende inn der, inn gjennom vinduet, og viste interesse for det vi holdt på med. Og vi manglet bassist da. Vi hadde ikke noen bassist. Og Sverre, han inviterte jo selvfølgelig å være med. Og han ble med på neste øving også. Det var jo selvfølgelig Roger Ludvigsen. Og vi kjenner jo alle hans karriere etter det der. Så da ble han med. Han ble med et godt stykke ut etter at vi hadde startet.
Kanskje vi tar en røykepause. Det var godt med litt pause. Ok, vi var kommet til senhøstes 1977. Og da var det sånn at av en eller annen grunn så var jeg nok bortreist på den første spillejobben til Ivnegården. Ivnegården, det må jeg skyte inn. Ivnegården het ikke Ivnegården da. Vi fikk et sånt, nesten sånn ikke-binært navn, som var Unicorn, enhjørning. Og i dag så kan ikke jeg fatte og begripe hvordan vi klarte å kalle oss for Unicorn. Men det er nå en annen sak. Vi var guttunger da og bare hadde lyst til å spille. Brydde oss veldig lite om sånne ting. Men den høsten 77 så kom det plutselig forespørsel fra videregående om vi kunne spille på noen slags skoleavslutning. Og vi sa ja, men jeg var bortreist sør på akkurat da, så jeg var ikke med på den aller første spillejobben. Jeg vet ikke om de spilte heller, men det var noe det jeg hørte etterpå, at de hadde spilt på samisk videregående. Ok, utover vinteren der så kan jeg huske en gang, vi øvde hver søndag. Klokken 1, tror jeg det var. Og vi hadde 7, 8, 9 timers øving. I dag hadde barnevernet kommet og lempet oss ut for lenge siden hvis de hadde oppdaget det, men den gangen var det ikke sånn. Jeg kan huske en søndagskveld, det var mørketid, og vi hadde jo påskefestival i Kautokeino. Men Unicorn var jo startet for å ha noe å gjøre. Men likevel, den ene søndagskvelden sto jeg ved vinduet i musikkrommet. Vi hadde pause da, og så sa jeg til Sverre, og jeg så oppover Baktevarri, for der oppe var plasthallen. Og så sa jeg til Sverre, tenk om vi hadde fått lov å spille på plasthallen i påska. På konsert. Ekte konsert. Og Sverre han irettesatte meg ganske kraftig. Og sa, du må ikke tenke sånn. Vi skal aldri spille på plasthallen, sa han. Fordi vi spiller for å ha det gøy. Og vi kommer aldri til å bli så gode at vi får lov å spille på plasthallen, sa han. Så da var det, det var glem det. Og den der episoden husker jeg. Og et par måneder etterpå så kom det forespørsel fra Sameservice, som den gangen arrangerte påskefestivalen, om vi kunne spille på det var nok påskeaften på ettermiddagen, tror jeg det var. Eller så var det torsdag eller fredag, jeg er ikke helt sikker. Men i alle fall, vi fikk forespørsel. Og det endte med at vi spilte på plasthallen i påska, 78. Og det var jo kjempekult, selvfølgelig. Samme påska spilte vi også på Aja, på gamle Aja. Det som den gangen var peisestua. For det var mye turister, folk fra alle andre steder. De ville jo ha litt underholdning og dans. Det var spillet til dans på påskeaften. Og det gjorde vi. Og den spillingen kan jeg huske godt. Og da dansa søringene som bare juling. Det var hva skal vi si, det var en ny opplevelse for oss unggutter. Og på denne her tida så hadde Ailo blitt med. Han kom sånn, han husker sikkert akkurat hva det var, det jeg er ikke helt sikker, men han kom nå der på senhøstes også med i Unicorn. Og han sang.
Og vi spilte Beatles og Elvis, det vi kunne. Og vi hadde, det er også litt artig historie, for vi hadde bare én gitarforsterker. Utenom Per Ailo sin. Per Ailo, han hadde en flott HH-forsterker og gitar. Og han spilte på den. Men Sverre hadde ikke noe gitarforsterker. Men på musikkrommet, på lagret bak musikkrommet, der stod det en gammel Vox rørforsterker med 4 innganger. 4 jakkplugger. Du kunne putte 4 til sammen 4. Det var nok ikke meningen at man skulle gjøre det, men det gikk nå. Og dit putta vi, jeg kan ikke huske om vi putta sangen også dit. Eller om vi hadde noe slags sanganlegg, det kan jeg ikke huske. Men jeg husker at orgelet til Sverre, gitaren til Sverre og bassen til Roger, i hvert fall de 3, var inne i den voksforsterken. Og sånt gjør man egentlig strengt at ikke, men vi gjorde det. Ja. Så det var en liten sånn med den der. Så ok, vi hadde 2 spillinger den påska 1978. Så ut på våren så gikk det rykter om at det skal arrangeres rockefestival i Karasjok. Kararok 78. Og vi fikk forespørsel om vi ville komme dit. For det var vel ikke så flust med rockeband i Finnmark på den tida der. Men vi sa ja. Og, vi reiste dit. Da var jeg vel akkurat fylt 14 år. Og Ailo, han må ha vært 17 år. Og Roger må ha vært, han var ikke fylt 13 enda, hvis ikke jeg tar helt feil. Og vi kom inn på Samfunnshuset i Karasjok, og gikk i samlet tropp ned mot scenen. Og da stoppet han festivalsjefen oss. Hei, må dere stoppe der, ikke gå dit, bare for at dere er fra Kautokeino og tror dere er rockeband. Etter alt sånt, sa han. Og det var en underlig beskjed å få. Men vi var jo snille gutter, så vi gjorde ikke noe mer med det. I alle fall var det 16 band med på den konserten. Og det var konkurranse. Rangering 1-16. Og bandet som vant, det var et band fra Hammerfest. Og nå klarer ikke jeg å huske hva det heter, men han heter Odna, han som var sjefen i det bandet i alle fall. Den vant. Og så var det noe Blizzard fra Karasjok, og så var det mange forskjellige med. Captain Morgan hadde startet. Våre venner som hadde sluttet i Unicorn for å starte ordentlig band, den var også med. Og det endte med, og den lista, rangeringen, den stod i Finnmark Dagblad etterpå. Og der stod lista på hvor havna vi hen. Og Unicorn havna på 15. plass. Og på siste og 16. plass, der lå Captain Morgan. Og det synes vi var veldig gøy på den tida. Ja. Så det var litt sånn, om den der aller første tida. Men på den konserten, Kararok 78, så gjorde NRK opptak. Ganske enkle opptak, men det var helt kurant. Altså live-opptak. Og på den tida så hadde vi fått en av de aller mest kjente låtene våre, så det var allerede da. Men den var ikke kjent da, men vi hadde spilt den, vi hadde øvd den inn, og det var Alle Golchero.
Og den gjorde de opptak av NRK. Og den førte med seg at på Sameradioen, som på den tiden hadde veldig lite sendetid, riktig nok, men den ble spilt i ett på radio. Og det synes jo vi alle sammen var utrolig tøft. Jeg hørte på radio nesten hver dag, så var den der. Og hvis det var ønskekonsert, det var jo veldig populært på den tiden. Da var det sånn at Jos Kalvemo, som jobbet på Sameradioen på den tiden der, og da var han ung, fremadstormende reporter, og jobbet i radio, ikke i TV, som han begynte med senere. Han fortalte til Sverre en gang at han syntes det var litt rart, fordi at utover den høsten der, av alle ønsker som kom inn, så var halvparten med Unicorn og med Alle Golchero. Og det var også på den tiden vi skiftet navn fra Unicorn til Ivnicorn, fordi vi hadde begynt å få samiske låter, samiske joiker som vi poppet opp og laget, ja, hva jeg skal si, både rockversjoner og danser, eller popversjoner utav. Så det ble bestemt at vi må finne et samisk navn, og det ble da Ivnicorn. Og det var i de høvene der. Jeg klarer ikke å huske akkurat katte, men det var en gang etter Kararok. Ja. Så etter det så ble det Ivnicorn. Og det har jo for så vidt fungert bra. Men det var veldig artig å høre det der at det var så mange som ville høre Alle Golchero. Og så etterpå så kan man selvfølgelig tenke at ja, det er ikke så veldig unaturlig, fordi at samisk pop og rock, det var veldig trangt. Altså det var veldig lite. Så det var nok litt sånn, oi, her er noe nytt, her er noe som ikke vi har hørt før. Vi hadde Baatseneitet før oss, og så hadde vi Tanabreddens ungdom, og så hadde vi Aillohors. Kun det. Så det var nok litt sånn, oi, litt sånn svingende rytme. Det var tøft, ja. Så Alle Golchero, det var vår første hit. Og så kom de jo på rad og rekke. Ailo var vanvittig å komponere nye greier. Fantastisk. Det kom i ett. Da kom Ante og Javna og alle de der store hittene, Javrasrepo og alt mulig. Jeg husker Sverre fortalte om Javrasrepo. Det var en helt forferdelig sang, sa han. Fordi den gangen jeg bodde Sverre i Ayagoppe, i et av de nederste husene, i sokkeletasjen der. Og der var jo vi omtrent hver kveld, jeg og Roger og Ailo, særlig. Og røkte og styrte 13-14 år gammel. Det var forferdelig helsemessig. Men nok om det. Vi var der, og der satt også Ailo og Sverre og utviklet nye låter. Og Sverre sa en gang til meg at Javrasrepo var helt forferdelig, for det var egentlig en 3/4 sang, altså vals. Du-døtta, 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 sånn. Og Sverre, han tenkte, det går ikke an, vi kan ikke gjøre noe med den her. Så det måtte omarbeides og ordnes, og det klarte han da, etter hvert, sånn at den gikk i 4/4, ja. Så da ble den spiselig som, på en måte, pop-rock, ja. Så det var det. Så ble vi etter hvert invitert til NRK. Og det var første gangen var i 1978. Høsten, september eller oktober 1978. Og vi hadde fått vite at vi skal inn da og da. Det var nok i september, slutten av september. Vi skal inn da, og Nils Martin hadde jo ikke trommesett. Han hadde bare det der lille begynnersettet som
som jeg hadde fått året før. Året før, ja. Det kunne ikke brukes i et studio. Rett og slett ikke mulig. Så gjorde vi en sånn her ting. Min far, pappa, han skulle til Oslo for å hente et fly. En Cessna 206. Og jeg ble med han. Og så får vi på norsk musikk. Den gangen lagret deres utenfor byen. Og vi dit og lette trommesett. Og så fant vi et nydelig, blått, gjennomsiktig Ludwig trommesett. Brukt. Som var eid av ingen ringere enn trommisen i Prudence, Kåre Skjevik junior. Det var en Ludwig Vistalite, heter den serien der. Den var blå og gjennomsiktig. Tøffeste trommesett i hele verden. Og den var til salgs. Og pappa kjøpte den for 6.500 kroner. Og det var mye penger da, bare så dere vet. Og vi pakket det der ombord i flyet. Og reiste nordover. Ja. Så den kom hit med Cessnaen noen få dager før vi skulle i studio i Karasjok. Og det gikk jo veldig bra, faktisk. Vi gjorde masse sanger i Karasjok. Den gangen hadde ikke Karasjok eget studio. De var lokalisert i et bankbygg eller noe i andre etasjen, midt i Karasjok. Så vi måtte putte forsterkere og folk å synge på kjøkkenet og alle steder rundt omkring, og jeg hadde eget rom. Og så satt vi og spilte der. Så det var første gangen vi var i studio. Høsten 78. Og så ballet det på seg. De her låtene ble jo ganske populære. Og jeg mener bestemt at det var en gang på våren 79, eller på vinteren. Ikke så veldig mange måneder etterpå så var vi en tur til i Karasjok og gjorde nye opptak, nye låter. Denne gangen spilte vi mye bedre. Det funket bedre, bandet funket mye bedre, for da hadde vi jo øvd og spilt og styrt. Ja. Og ikke lenge etter det, i 79 på sommeren, så reiste vi til Oslo og gjorde vår første vinylplate. Ekte album, ja. Og det var jo det var jo selvfølgelig veldig trivelig det også. Og det var etter den turen jeg begynte å røyke. Ja. Så nå vet dere det også. Og grunnen til at jeg begynte å røyke, det var at jeg traff en fetter av meg på vei hjem i flyet. Fordi da hadde jeg og Roger, vi hadde blitt igjen i Oslo. Og det var så vidt vi rakk flyet, det var 30 varmegrader på Fornebu. Og vanvittige køer. Og superstress, og svettet, og alt mulig. Så vidt vi kom oss med flyet. Så kommer jeg ombord i flyet, og den gangen kunne man jo sitte hvor man ville. Og så gikk jeg bortover der, og så satt fetter min fra Alta, han satt der på et sete, og så var det ledig ved siden av, og jeg satt meg ned ved siden av ham. Og det flyet tok av, lyset gikk av, så fyrte han opp en røyk, og så sa jeg, kan jeg få en hos deg? Så sånn begynte det. Rett og slett. Ok, i 79 så reiste vi også til Festspillene i Nord-Norge, i Harstad, og spilte i Kulturhuset der. Fullt av folk, og kjempestemning. Og da hadde vi jo mange samiske låter. Det var jo selvfølgelig bare samiske sanger vi spilte, og joiker.
Da hadde vi den ære å ha med oss som debutant aller første gang på en ordentlig scene, Simon og Mate. Og vi satt bak scenen, eller backstage, og han skulle på før oss og joike. Og han var så nervøs at han holdt på å krepere. Han skalv, sånn her, og satt og spiste appelsiner. Og jeg tror han satt og spiste appelsinskallet også. Skal jeg huske helt feil. Han var i hvert fall så nervøs at det var ikke måte på. Ja, han gikk på, joika, og alt gikk bra. Og så spilte vi, og alt gikk bra. Jeg kan ikke huske noe av selve konserten. I det hele tatt. Men i alle fall ble vi invitert dit igjen året etter. Og da spilte vi Sankt Hans aften. Det var i 1980, og det var Yvnegårdens aller siste konsert. I hvert fall i den generasjonen. For da skulle Sverre reise til Afrika. Vi var i prinsippet oppløst og hadde fordelt verdier. Det var jo ikke så mye, men det var litt sanganlegg, og nå en forsterker eller to og et orgel, og så videre. Men vi skulle spille der på Folkeparken i Harstad. Jalla-låt het den konserten. Det utekonsert, masse rock'n'roll og masse gøy og masse folk ute. Og da spilte vi der, og det var i grunnen siste konserten til Yvnegård. Deretter så spilte vi litt sånn. Dere vet det at Beivars ble til i den tida. Og det var Yvnegård som gjorde alle demoer, alle låter ifra våre vidder. Den var det vi som spilte første gang, og som utviklet og som laget låter ut av. Og vi spilte det her på gymsalen i Kautokeino. Vi hadde med oss flere forskjellige vokalister. Ailo var med, og Ante Mikael var med, og Liv Anne Lundberg var med, og så videre. Og det ble spilt inn på en enkel måte, og så ble det på en måte levert videre. Og etter hvert så ble da våre vidder til, og så Beivars. Beivars var ikke Beivars da på den tida. Det var bare en frigruppe som prøvde å få til et samisk teaterstykke. Og det var jo Ailo Gaup, altså VG Ailo, som han ble kalt, som var primus motor bak det der. Han og Ailo Hars, kan man si. Og det man aldri må glemme, det er Sverre Gjelleseth sin innsats for å få Beivars opp å gå. Og han hadde, igjen som jeg sa i sted, han lot seg ikke knekke av motgang og ting og tang. Han fant andre løsninger på alt mulig. Og han var fryktelig viktig for å få Beivars opp å gå, men da var det ikke så mye tanker om det, men det var å få den her rockemusikalen, Våre vidder, få den til. Og han har utrettelig arbeid, han gjør fantastisk arbeid med det. Så det var derfor han jaget oss inn i gymsalen og spille de her låtene. Og det fikk vi jo aldri betalt, for det var noe vi gjorde for gøy. Ja, vi satt jo ukevis der inne på gymsalen og spilte. Ja. Men den konserten i Harstad var den siste konserten. Og etter de tingene på gymsalen der, Våre vidder, så reiste Sverre til Afrika. Og etter det gikk det 17 år til Yvnegård spilte igjen. Og det var i 1997. Og siden har vi spilt helt til i dag. Og det er da 27 år. Ha, tenk på det. Vi spilte altså i 2 år. Kan det stemme? 1970,
77, hvis du tar med øvinga, 77, høsten 77, til sommeren 1980. Litt over 2 år, 2,5 år. Og så var det stille i 17 år. Det her jeg har fortalt nå, det selvfølgelig min erindring av det hele, og det sikkert mye litt sånn tidsmessig upresist og sånn. Men det i alle fall den historien jeg husker med Ivnigården. Takk for meg.